skua mot en gammel dame som fika til sønnen sin på en benk. Nede ved elva der byen startet. Med det ene øyet. Og studerte jeg samlingen min med vinkorket som jeg hadde i en kiste i fanget. Med det andre så fikk jeg en besynderlig åpenbaring. Fargen på blåmerket mitt som jeg kunne skimte gjennom ei revne i buksa. Og det skjetne vannet som renner gjennom byen her er nøyaktig den samme. Og jeg skjønte at jeg er ikke alene. Jeg deler denne mistilliten med tilværelsen med rundt 18 milliarder andre. Desillusjonerte og tafatte mennesker. Hver gang jeg gjør en transaksjon, så renner det slim ut av neglene mine. Og jeg spør meg selv. Det kunne vært verre. Det kunne ha strømmet galle ut av øyenhulene mine. Hvem er det som har tvunget meg ned på kne sammen med 18 milliarder andre mennesker? Konger, ministre, magistrater, tømmerhoggere, byplanleggere. Nei, det kan jeg ikke mene. Forfatter. Ja, det er forfatteren vi må klandre. Binder han fast i et tre, og trekker et lag av olje over kroppen hans, så spør han, hvordan kan du tillate dette? Har du ingen sans for fremtid? Vi hater vår virkelighet, og vi er rede til å angripe det. Vi er parasitter. Vi vet vi kommer til å bli forkastet av historien. Vi ble født til å hate våre foreldre. Terapien tok feil. Vi vil ikke knulle mor. Vi vil reise til et annet kontinent enn mor. Vi vil ikke ta livet av far. Vi vil bære han med oss i hjertet. Fullt av forakt. Disse instinktene ble frarøvet oss av en stor generasjon. En generasjon av flyktighet. Og vi ble sittende igjen og stille på tomme sider. Eller enda verre, stille oss på blanke lerret. Som vi igjen fylte med mer. Tomhet, gjennom å fylle dem med det samfunnet alltid har villet projisere på oss. Tanken om at du, det evige du, er noe annet enn ei kongle. Der et insekt prøver å klamre seg fast, som ramler ned, rett i kjeften på en flodhest. Tenk på det. Tenk på hvor meningsløs tilværelsen din er. Eller... Vent, la verden tenke det for deg. Vi er en nasjon. Vi tror alle på imperiets flagg. I en kiste. I jord. Guds bevissthet. Ensomhet er vår tids svøpe. Vår tids dyne. Vår tids tyngde.
vår tids honning. Vår. Det er vår. Sola skinner. Vinteren er borte. Sommeren kommer. Venner henger seg. Folk forvitrer i sykdom og avhengighet. Jeg har alltid funnet det vanvittig festlig at menneskeaper er så redd for pest når Gud når som helst kan komme med kuken sin og dytte sort olje ned i ryggmargen din. Den døden som han klarer å voldta deg med er, kommer til å kurere deg for all din trang til å frykte menneskeaper sine primitive strategier. Jeg har aldri trodd på imperiet. Har du? Har noen trodd imperiet på imperiet? Hvis du skal kjempe, så må du jo kjempe mot noe! De eneste som tror på imperiet er dem som kjemper mot imperiet. Og dem næres av imperiet, og dem gir næring til imperiet, og dem er imperiet. En hver nasjon leter etter en hovedstad. Men en hver hovedstad er et amfiteater av elendighet. Vi skal ikke kun finne opp nasjonen igjen. Vi skal også utrydde tro, håp, kjærlighet. Det finnes ikke den kraft i verden som er farligere enn drømmer. Våre drømmer, for vi er. Men de drømmene er døde. De drømmene er døden. Og våre hovedsteder er spøkelsesbyer, ruiner av drømmer, spøkelsesbyer der døde statister vandrer rundt for alltid, forstyrret av de levende. Det er alle de knuste drømmene du kjenner mot kinnet, det du tror er den kalde vind. Den kalde vind er død drømmene. Så er den røde dragen svever over himmelen. Jeg hadde ikke sett sola på 5 dager. En ren fantasi. Den skrek, vent, vent. Vent! Og siden så har jeg ventet. Og mens jeg har ventet, så har jeg talt på vegne av dragen. Ingen ser dragen lenger. Den er ikke til stede, men den brenner hvert edeste legeme jeg kjenner til. Og den sorte jorda som du går på daglig, det er dragen som river av deg huden din, forkuller den. Og du tror at denne sorte massen som du vandrer på er fundamentet for ditt liv. Angsten, hvordan den kveler oss, men samtidig hvor avhengig vi er av den. Og huden vår flasser av mens vi sover. Mens vi vandrer. Vi går i oppløsning. Snart er hele amfiteatret dekket av forkullet hud. Med døde drømmer som vandrer som vind. Og høyt der oppe, en drage som skriker, vent! Men nå har han en stemme snart borte. Selv
sola, den er kun ei brennende kule. Kun materie, den også. Og dette kaller vi fremskritt! Som slik deg fylla! Jeg ikke klar over noe. Jeg har glemt alt. Og det min religion, å glemme. Kjærlighet, hengivenhet, tro, håp, samhold, sannferdighet, redelighet, sannhet, troverdighet. Jeg skal omfavne hat, apati, misantropi, ulykke, egoisme, langaktighet. Jeg skal omfavne falskhet, svindel, relativisme. Jeg skal bli vår tids apostel som sett i et mentalt tårn av platina. Der inne skal jeg sette. Der kan jeg føle meg hellig, om ikke hel. Og utenfor tårnet skal jeg sette med en lapp over øyet. Og se på mens menneskeheten river hverandre i fylla der ute i heten. Mens en sval dødsvind stryker meg over nakken, den siste rest av statistene sin dødsvind. Og utenfor tårnet skal jeg sette. Hver natt skal jeg viske gjennom sprossene på vinduet, høyt der oppe over dere. Du skal dø! Du skal dø! Du må våkne! Og alle barna der nede skal våkne, forvirra, i fortvilelse og klynke etter mor. For de sovner igjen og drømmer om bølger, solstråler, våte lår som klasker mot deres tungekyss, omfavnelser, saltvann i ørene, grønne enger uten ende, for alltid. For alt er abstrakt, for alt er sannhet, for alt er løgn, for alt er det samme i en verden av tårer, stråler, kjære, flass og masse. Min revolusjon er imperiets fall. Imperiets fall er min nøkkel til min frelse. Deres vinter er min sommer. Deres nød er min oppstandelse. På tide å klamre seg sammen i en masse, i et spindelvær. For her kommer sannheten, og den har tenner formet som en K. Og appetitten er uendelig, og dere henger her i hjørnet av mitt tårn i et rutenett av edderkoppslim, og jeg venter på vind. Vi venter på vind. Vår klode er på vei til universets elefantkirkegård. Der skal den hvile sammen med alle de andre klodene i et stort, sort hull av kloder. Og det eneste som overlever det sorte hullet er tårnet av platina og den døde sjelen som sitter i den levende menneske som sitter der inne som en øy, som en stein av galle, og knip på ideen. Hva ideen består av betyr ingenting. Hva den vil oppnå har ingen betydning. Det eneste som betyr noe er at den driver oss fremover. For det er den største synd, å stå stille, eller å bevege seg uten mening. Da kommer Gud, hand i hand med dragen, og dytter en syl gjennom den rustne halsen din, og du kommer
kaster deg ned der ved siden av elva og væser utydelig. For det den eneste sannhet tilgjengelig for deg I denne verden. For vi vil ikke vite av deg. Vi vil knapt nok vite av oss selv. Vi redd. Vi ødelagt. Vi fortapt. Vi stjernestøv. Vi. Wow.
tid til å være, være litt. Det første jeg husker var et lys på taket I det store gamle huset av Vågstoppen. For meg, det lyset var Gud. Jeg spurte det lyset, hvorfor? Hvorfor du så urettferdig? Hvorfor jeg ikke som mine søskenbarn, som var alle jenter? Hvorfor jeg som min bror, som en gutt? Jeg hadde en grå rosa genser. Mamma sa at jeg måtte gi den bort. Jeg nekta. Det var min. Det var det nærmeste jeg hadde til å følge meg med jente. Ansiktet mitt ble ødelagt. Jeg var I en bilulykke. Jeg ble feit, stygg. Mamma måtte dra til et nytt land. Jeg måtte flytte til min far. Jeg brukte å snikke meg inn I min søsters soverom for å prøve hennes klær. Min far fant ut. Han brukte å slå meg med bløtte skjorte, røyke leie og mørke på kroppen. Slik at andre ikke skulle merke det. Jeg hadde en venn. Han var stor, sterk, guttegutt. Og vet å bli mann. Jeg var liten og feminin. Jeg brukte å se ham trene kampsport. Jeg følte meg som venninna hans. Min far fant selvfølgelig ut av det. Han dro meg ut fra håret. Skrek at jeg var jævla homo. At jeg skulle aldri vært født. Det var et monster. Det siste jeg husker var at jeg sprang ut på gata. Bare underkläder. Min bästa far sa att jag måste dra till det nya landet sammen med min mor. Hvis ikke så kom min far, hans sønn, till att drepa mig. Det kom till det nya landet. Det som ventet meg var en psykopat. Hun slo mamma på meg. Vi måtte dra. Jeg måtte bli mannlig, sterk, arrogant for å beskytte mamma. Og min lillebror som var på vei. Jeg begynte med dop, alkohol, piller, ble med gjenge, slåssing. Min bror døde I det gamle landet. Og jeg måtte dra og begrave. Jeg begravde ikke bare ham. Jeg begravde også det gamle meg. Det var trist og tungt. Men også, også en glede ved det. Da jeg kom tilbake til det nye landet, jeg kontaktet en behandler
Det siste jeg husker var at jeg sprang ut på gata i bare undertøy. Bestefar sa at jeg måtte dra til det nye landet. Hvis ikke så kom far til å drepe meg, sitt eget barn. Jeg kom til det nye landet. Jeg kom til en psykopat som slo mamma og meg. Jeg måtte bli en mann, hard, macho, for å beskytte henne og min lillebror. Jeg startet med dop, alkohol, ble en del av gjenger. Bli den personen. Jeg måtte dra og begrave han. Det var trist, tungt. Men samtidig, det var en glede i det onde. Jeg begravde han. Og det gamle meg. Da jeg kom tilbake til det nye landet, jeg bestemte meg for å gå til en behandler. Han var macho, som en militærmann. Jeg klarte ikke å stole på han. Han ble syk, og jeg fikk en ny behandler. Han kunne jeg se i øynene og si min sannhet. Fra det så startet veien til å kunne se meg selv i speilet og ville leve, elske meg og se frem til et fremtid. Thank you.
ikke noen bevegelser. Det eneste lyd jeg hørte er at Ramos som kokker befinner seg i kloakken. Jeg ble nysgjerrig. Jeg reiste meg opp og klappet på skulderen hans. I det jeg klappet på skulderen hans, så falt han rett ned på bakken. Han falt ned på bakken og jeg så på øynene hans. Han hadde en blanke øyne som rullet opp og ned, opp og ned, opp og ned, opp og ned. Og kroppen hans. Han ristet og ristet og ristet akkurat som han hadde fått enorme krefter fra ingen steder. Jeg fikk panikk. Jeg fikk panikk. Jeg ropte til hjelp, hjelp, hjelp! Det kom fire personer inn i rommet. Men de visste ikke heller hva de skulle gjøre. De var like forvirret som meg. Da begynte jeg å løpe. Jeg løp, jeg løp, jeg løp som en gærning. Jeg løp og hentet mentoren min. Jeg fortalte ham hva som skjedde. Og han visste med en gang hva slags sak er denne. Vi løp tilbake så fort vi kan inn i rommet. Og min kjære bror Sefandi. Han ristet fortsatt bare denne gangen, han ristet enda mer kraftigere. Jeg har aldri sett noe liknende. Mentoren min kom til han og presset på tommelen hans. I det han presset på tommelen hans, så skrek han. Han skrek, han skrek, han skrek som en nyfødt baby. Han er en voksen mann, han skulle lide som en voksen mann, ikke som en nyfødt baby. Mentoren min sa til ham, hvem er dette, og hva vil du? Og Sefandi, nei det var ikke Sefandi. Det var noe annet, det var inni ham. Han begynte å le. Hvem er jeg? Hvem er jeg? Hvem er jeg? Baal! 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 Jeg vet hvem du er, demon Baal. Du plagde aldri noen før. Hvorfor plager du denne stakkars fyren nå, i dag? Samme problem. Alle må gå! Alle må gå! Alle må gå! Alle må gå fra moskéen for at jeg skal sove der. Ingen må gå. Det er faktisk du som må gå fra denne kroppen her. Denne kroppen tilhører ikke deg, sa mentoren min. Etter det presset mentoren min tåa hans. I det han presset på tåa hans, så skrek han enda mer. Han sa visst at han er smarte. Broren min var i smarte. Jeg skulle ønske at han kunne dele litt smarte til meg. Han kunne forfølge litt av sitt lidelse til meg, men det kunne han ikke. For at bror skal gi bror sitt barnesår i kampen. Etter det mumlet mentoren min noen ord jeg ikke forsto. Så ble det helt stille. Ingen lyd. Ikke noen bevegelse. Demonen ble borte. Men
som vil tro på ham. Tenk det. Jeg pleide å røve meg til rundt av nøklen i døra. Den vag, truende vind av nøkler som rasla. Uvissheten om hva som har skjedd. I en perfekt verden, og da mener jeg en perfekt verden, ville jeg vært en rik og uavhengig kvinne. En rik og uavhengig kvinne. Men her lever jeg innenfor de lydusførte veggene, innesperret i det her kjøttet til en ødelagt mann. En ødelagt mann. Det er mange år siden. Jeg husker ikke lenger hvordan det føltes. Det spiller ingen rolle. Det forhatte lemmet ble ikke brukt til noe fornuftig uansett. Men jeg ville så gjerne ha skiftet det ut. Korrigert feil, oppfylt mitt potensiale, selv om det ville ha endt opp med at jeg bodde alene. Jeg har ikke noen problemer med å være alene. Jeg er nesten bestandig alene. Men det at jeg aldri ser dagslys, at jeg for hvert sekund forsvinner alt for meg selv, for jeg ikke lenger får til å skrive i dagboka.
til å brenne oss levende. Vi kommer alle til å brenne. Det lukter allerede hud her. Hud og råtne insekter. Og vi bare klynker. Vi bare lukker øynene og fortsetter å klatre opp skråninga mens vi råtte er parasitter. Vi er alle barn av ukjente menn. Født av en fortapt og voldtatt kvinne. Vi er ingenting. Vi er allerede ødelagt. Vi kav rundt på alle fire menn, gapende endetarm i verden, endetarm i været og slikket festet på gjørma. Av det som en gang var og var og var, og jeg bønnfaller dere, beføl meg heller har hendt i profetens navn. Før meg bort. Begrav meg i mine egne følelser. For alt vi kjenner er det umulige.